I forrige episode... Snapscan bare avlyst! Hæ? Men altså, jeg har en kjempeide! Hva om vi lager en helt digital utgave av Snapscan? Nemlig DigiSplash! Hva var det? Vet du, Joachim, han sliter med at han har sånn høy fistel! Jeg har mer lav fistel! Alt skal digitaliseres! Ja, håper du fikk med deg hva som skjedde her på Frilynt i går. Hvis ikke, ville jeg ha funnet ut, for nå får vi endelig fortsettelsen. Hvis lyset går på igjen, da. Hvor i all verden ble han vaktmester? Nei, altså, han gikk vel for å skifte enda en pære, da. Altså, hvor vanskelig kan det være å skifte en pære til en som faktisk funker, ikke den jobben nå? Du, vi prøver å finne ut hva som hylte. Hørte du det? Det hørte som det kom et hyl inn fra do, eller... Fra do? Ja. Nei, hva hørte dere nå? Hørte dere nå? Ja, det var jo skikkelig ny. Men kom her, fra do? Ja, prøv å åpne opp og se. Er det noe alarm? Du kan ikke åpne opp, da tenk seg noe som sitter på do. Hørte dere nå? Ja, det er ikke noe. Hei, Joachim! Herregud, hva er det som har skjedd? Så, unna her! Unna, unna! La han få luft her! Det er ikke noe puls her. Noen må ringe, vi må ha hjelp. Noen ringer ambulansen nå! Yes, har du fått en ny telefon, eller? Jeg trodde du hadde sånn gammel flipptelefon. Har du sånn gammel telefon? Det er veldig festlig. Ja, men hva er det du somler sånn for? Du må jo ringe, da. Ja, men jeg vet ikke om jeg kan ringe. Det går bra, Line. Ikke tenk på det. Jeg også blir veldig stresset av døde mennesker. Har du sett mange døde mennesker? Ja, en del. På internett. Jeg har snakket med deg. Politi er på vei. Politi? Skulle du ikke ringe ambulansen, da? Hvorfor skal de komme? Han er jo død. Betyr det nå at vi ikke får overtidsbetalt når han er... For det er jo veldig... Nå er det viktigste å beholde roa. Jeg blir her, tar imot politi. Dere går og fortsetter å planlegge DigiSplash. Skal vi fortsette å planlegge det nå? Joachim er jo død! Det minste vi kan gjøre nå... Det er å oppfylle hans siste ønske. Ja, vel. Etter det forferdelige mordet av Frilynts generalsekretær har de ansatte gått tilbake til arbeidsoppgavene sine. Imens har politiet akkurat ankommet lokalene. Nei, men halloen! Ser du selveste Sherlock Holmes som kommer på besøk her? Hvor har du gjort av pipa di da? Pip, har du lagt den under kepen, kanskje? Jeg har fått telefonen med et lik her. Åh, like, ja, det er sant, herregud, så trist. Og så døde på do, da. Det er det jeg kaller en skikkelig drittdag. Var du til å se deg like ble funnet? Nei, jeg var ikke det. Jeg var inne i øvingssalen og byttet en pære. En lyspære. Det har gått flere av dem hele dag, faktisk. Og så kom jeg ut da, fra øvingssalen. Og da så jeg Joachim lå rett ut som en påle, altså. Så stiv som en pinne. Var ikke noe bensyn akkurat. Og det er ganske trist, egentlig, fordi at Joachim, han var en... pen mann. Ja, ja. En feminine trekk og det hele. Ja, ja. Kan du vennligvis meg like? Nei. Det skulle jeg gjerne ha gjort også. Jeg skulle det, helt ærlig, men jeg har hendene fulle. Det er flere pærer å bytte. Men om det skulle dukke opp noen flere lik, så er det vel bare å ringe. Hva ringer det kanskje i telefonen din? Er det flere lik som har dukt opp allerede? Nei, oi. Min telefon ringer. Det er det. Ja. Den får jeg nesten ta her, men like rett rundt hjørnet, du finner dem en gang, det er helt umulig å unngå, altså. Oh boy, oh boy. Her skjer det skumle saker. Jeg klarer nesten ikke å vente til neste episode. Forresten, hvilken låt var det på mobiltelefonen til vaktmesteren som ringte i samtalen mellom han og politiet? Hørte du det?